Det var stor festivitas da Brønnøysund endelig kunne markere åpninga av sitt nye, flotte videregående skolebygg. 3200 kvadratmeter nybygg og fullrenovering av gammel bygningsmasse inngår i prosjektet til nær 150 millioner kroner. Fylkesrådsleder Thomas Norvoll sto for den offisielle åpninga av nyskolen. Nordland fylkeskommune, vi er veldig stolt av det prosjektet her. Hvis mine tall er riktig, så er det altså 3200 kvadratmeter med nybygg som vi tar i bruk nå. Det er en byggfaghall på 700 kvadrat, og så er det restaurering og opppussing av ca. 3000 kvadratmeter gammel bygningsmasse. Det er sånn for oss i fylkeskommunen at videregående skolene er viktig for oss. Vi har hatt mange byggeprosjekter rundt i fylket vårt. De har det til felles at de alle sammen blir veldig bra. Og det er helt åpenbart at alle de fineste byggene som fylket nå rår over, det er skolebygg. Sånn er det, og det er rett, og det er sånn det skal være. Det er den viktigste oppgaven vi har. Nordland fylkeskommune, for oss er det viktig dette at vi investerer i gode skoleanlegg. Vi vil at våre unge nordlendinger skal ha gode fysiske rammer for læringsarbeidet. Et skolebygg, sånn som vi ser det på Brønnøysund nå, legger til rette for varierte pedagogiske metoder, samtidig som det gjør skolen til et godt sted å være. Fylkesrådsleder Thomas Norvoll avslutta sin hilsen med å overrekke en kunstgave til rektor Kai Myrvang. Men også fylkesutdanningssjef Tone Vangen benytta anledningen til å gratulere skolen med dagen. Lykke til med det flotte skolebygget. Det er jo en god dag på jobben for en utdanningssjef å komme og se det her. Jeg var her i høst, men jeg kunne ikke forestille meg at det skulle bli så fint som det jeg har sett i dag. Fantastisk. Så tenk at nå har jeg reist mye rundt på skolen, og jeg har tenkt sånn at det var virkelig Brønnøysund videregående sin tur å få et moderne og hensiktsmessig skolelokale. Dere som har vært her lenge, dere har vært veldig tålmodige. Og det er jo sånn at det er mange mennesker som har sterke forhold til skolebygg. Det sitter veldig i oss, dette med den skolen vi har gått på. Og det er klart at det er det som vi opplever innholdsmessig, undervisning og det man opplever som har stor betydning, men også skolebygget, for det her med form og innhold, det henger jo veldig tett sammen. Det som det dreier seg om nå, det er jo det å fylle det her skolebygget med massevis av læringsløst, glede og motivasjon, godt samspill mellom dere som jobber her, kompetanse. Og da tenker jeg at det er jo også egentlig et byggeprosjekt. Det er jo det samme. For å få til det innholdsmessige, så er det stein på stein, det er vedlikehold og oppussing hele tida. Rektor Kai Myrvang, hva betyr ny skole og denne nye muligheten for å drive videregående opplæring i Brønnøysund? Ja, det beste med det er at vi har fått samlet både lærere og elever i samme bygg. At vi er mye tettere innpå hverandre og har langt bedre muligheter til å kommunisere og samhandle i hverdagen. Og så er jo lokalitetene spiller ny, moderne, tidsmessig innbydende, så gjør at vi får en god del ekstra trivsel med på kjøpet fra dag 1. Rektor Myrvang er svært godt fornøyd med å markere åpningen av nyskolen, for dermed også å få vist frem undervisningsfasilitetene både for politikere og samarbeidspartnere. Ja, det er jo en veldig fin markering til å vise frem den nye skolen, og det er jo også et signal til oss om at det vi holder på med er viktig. Og da lager jo forpliktelser og forventninger til oss i ettertid, og de forventningene dem skal vi ivareta på best mulig måte i forhold til å drive i god skole.